Ok, er du klar? Svein, det? Ja, Svein. Svein var det. Min tur igjen da. Bra! Ok, neste utfordring klar med en gang. Taekwondo-mannen. Lykke med! Åh! 240, bra, ass! Åh, det er en god takt, da! Åh, kom igjen! Oi, kjør på! Veldig rart det er 2-2-2! 2-2-2! Veldig bra. Oi. Trødsund pedal. Det blir dyrt også. Fy. Ja, bare å skjøre 2 hittil. Det er alt for kraft i fotene. Skal vi ha nøkkel der? Skal vi sette den fast? Ja. Det var ikke dårlig det. Hæ? Bra det. Ole! Prøv igjen nå. Ikke sant? De gir litt forskjellig... Og da kan man tenke 5 underdelinger på hvert slag, da. 1, 2, 3, 4, 5. Takk for at du stilte opp, Kai og Mikkel. Det er jo neste uke, da. Fått masse gode tips. Kai, hva er det? Hæ? Nei, jeg tror alle sammen har...